Årets ferdersjalas var en av de raskeste noensinne, og aldri har båtene vært i mål så tidlig. Det var flotte forhold hele veien, selv om det var litt regnvær de første timene. Ferderens eldste skipper var 88 år gamle Erling Lorentzen, ektemannen til prinsesse Ragnhild, som til og med tok klasseseier med sin saga. Nei, det var fint. Veldig hyggelig. Moro. Hva slags taktikk hadde dere lagt opp for å få til det? Å vinne. Ja. Det var taktikken. Ja, men det kom bra ut fra start. Ja, det hadde en fin start i forhold til resten. Du stod til ros hele veien, gjorde du det? Nei, ikke hele veien. Det var ingen som gjorde det. Vi var skiftet på. Men jeg så i hvert fall at du stod til ros når det startet, og du stod til ros når det gikk i mål. Ja, det skal man gjøre som skipper. Men jeg stod til ganske mye til ros hele tiden. Og så var min sønn Håkon blitt en veldig god rormann. Og seiler i det hele tatt. Men når du gikk over målet i går, så sa du også til meg at dere hadde vært på grunn. Stod du på, til ros da, eller? Ja, da, dessverre. Men vi gikk for langt. Vi var for nære land her ved innseilingen. Ja. Og plutselig så banket vi. Men vi greide å komme oss løs. Kommer du til å delta til neste år også? I fjor var jeg med, og det var veldig, jeg synes det var veldig moro. Det skal jeg fortsette med så lenge jeg kan. Har du fast mannskap, eller flyr du inn fra Rio, eller hvor kommer du fra? Delvis. Jeg hadde med nå tre nivåer og herfra, og noen venner. Og var det fire eller fem fra Rio som kom til, inkluderende min sønn, og tre andre som kom fra Rio. Veldig samkjørt, altså han som passer mye på båten, han har seilt med meg i 35 år. Han begynner å bli gammel da nå.